Hallo, hallo uken, og hjertelig velkommen til en ny episode B. F1 24, Massas Revenge. I forrige episode så kjørte vi i Miami, og det ble ikke noe seier på begge løpene, men jeg må bare sjekke litt på hvordan det står an. Skal vi se. Ja, det blir til slutt sjetteplass i, ja, det er jo sånn sprintløp, sprinthelg i Miami. Men nå skal vi faktisk, ja. Men nå skal vi sette kursen mot Emilia, Magna Grand Prix, så nå skal vi se. Nå har jeg fått en ny rival. Det er nemlig Checo Perez. Det er nice. Hvordan sparker Perez skills, og ja. Jeg skal nå klare å slå han da. Så hva skjer hvis jeg slår en rival da? Det får vi vente og se. Alright, det var det. Så nå skal vi ta en titt på, er det noen, skal vi se. Jeg har fått en, fått et annet mail her. Ja, trofé. Claim. Kina. Skal vi se. Podium pass, det blir meg ikke om i det ene tatt. Jeg har ikke lyst til å kaste seg. Skal vi se. Vi får se på hvordan Arden Dean ser ut da. Ja, det er ikke noe råd til noe som helst nå, så vi får bare gå videre. Okay, mate, I'm pleased to say that our new parts have come through without any issue, so they'll be on the car, ready for the next race weekend. Ja, da er det bare vanlig forberedende helg med 3 fritreninger og 1 kvalifisering. Veldig basic thing. Da ses vi i kvalifiseringen da. Welcome along everybody to Imola, just down the road from Ferrari HQ, and they know a thing or two about pace, and pace today is king. It's qualifying day, and it's great to have you with us. And that's P13. Apple P7 nå. 18,8. Ja, det er litt dårlig, så jeg må gjøre et nytt forsøk. bak. Det er ikke det jeg har lyst til å gjøre. Jeg prøvde så godt jeg kan, men det er ikke så lett på denne banen, altså. Det er vanskelig. Ja, for jeg gjør et siste forsøk, så får vi se hvor jeg havner nå. Hvor er det jeg havner til den? 6. tid. Ja, det blir 6. startposisjon. Ikke verst. Jeg må ikke kunne gjort en feil i 1. sektor. Goodbye for now then, but really we're just getting started. Be sure to join us again for Lights Out tomorrow. Ja. Verstappen starter pole position, Charles nummer 2, så er det jeg nummer 6. Ja, ja, ja. Ok, før vi setter i gang løpet, så får vi se på Arden D. Om det er noen ressurser, noen skal se. Hva er det Charles ser på? Skal vi se.
Det er et ignition system. Ja, det er bra det. Vi kjøper den. Ikke noe flere å se på, nei. Nei vel, da er vi klar, da er vi klar for Emilia Magna Grand Prix. Well, today's venue has a full name that is perhaps lesser known than its informal one. So today, we're at Imola, or to give it its official title, the Autodromo Internazionale Enzo Edino Ferrari, named after their legacy, a beautiful tribute and a beautiful circuit. It's time, everyone, for the Emilia-Romagna Grand Prix. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. Edging out Lando Norris, who'll start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Fernando Alonso, Russell, Massa, Oscar Piastri, Leclerc, Perez, Stroll, Hamilton, Albon, Gasly, Ocon, Ricciardo, Joe, Bottas, Tsunoda, Magnussen, Hülkenberg, and Logan Sargeant. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today. And striding into our commentary box to join us today, the man, the myth, the legend, Anthony Davidson. Now, you'll remember back from your racing days, Ant. Working with the team and getting to know them is oh so important. And that's what this driver's going through at the moment. And I think one thing we are seeing with this driver at the moment is that they're very much embedded within the team. They know the team knows them, and it's working wonderfully. Now, you're the racing driver in this partnership, so tell us about this racing driver. Put us in their shoes. How are they going to be feeling? Well, you've got to be prepared, Crofty. Before you even step foot inside the car, you've got to know, you've got to have a pre-race game plan. You've watched videos before you get into the car of previous races gone by. You know where you have to place your car if X, Y, or Z happens in front of you or behind you. So having this clear game plan is absolutely essential before you get in the car. Skal vi se på strategi her. Det skulle begynne å regne mot slutten av løpet, men jeg tror ikke det kommer til å påvirke vår løp. Så vi holder på med den vanlige strategien. Formation lap gets underway then, and it's going to be interesting today to see how the dry conditions could affect the lifespan of the tires. Hvorfor er Leclerc nede på sjuende? Ah, det kan hende han måtte en gridstraff eller noe. Ok. So as all the cars take their positions on the grid, the teams will be hoping their strategies pay off for them in today's race. The question I'm asking is which teams have got it right, which ones have got it horribly wrong. Da gjør vi oss klar for Emilia-Romagna Grand Prix. Og der er løpet i gang. Nå skal vi se. Her kommer Leclerc. Herregud, så mye svingte du skal ha da, Charles. Oi. Unnskyld. Vi må ikke krasje i hverandre på vår hjemmebane. Trykk bare en annen forskjell. Du vil ikke press meg ut da! Ai. Han er desperat, Charles. Ok, so far so good. Jeg har klatt opp en plassering.
er rett bak Norris nå. Jeg nærmer meg innpå og satser. Ja da! Jeg klarte å komme forbi ham uten bruk av DS-en. Bare bruke den god gammeldagse taktikken, ragsugereffekten. Det vil si at jeg henger meg rett bak ham, og så ja, det er jo dagsugereffekten da, akkurat som i NASCAR. At du stiller seg rett bak, så får du rett bak en annen bil, så får du faktisk høyere fart. På grunn av på at, ja, dragsugereffektet. Det er det man kaller det. Nice. Da er det Russell som er neste. Se på Russell, prøver å komme seg forbi, vent litt da. Han prøver å komme seg forbi Verstappen, men der stengte Verstappen dørene. 5 minutter til regnet kommer, men det blir ikke så veldig mye da, for at, ja. Så det er ikke så ille. Det ser ut som det er Alonso som leder løpet nå, hvis jeg ikke har tatt et feil. Er det ja, jeg synes jeg så vidt navnet over bilen som leder. Det er Alonso som leder et løp nå. Det er utrolig imponerende. Den eldste føreren i griden akkurat nå. Igjen på en alder av 42 år. Og det er noen som låser opp her. Aner ikke hvem det er som låser opp hjulet. Det er ganske jevnt mellom de tre da. Det er snoppe, jeg er eisen på, jeg nærmer meg inn til Russell nå. Jeg tar han på utsiden der. Og der kommer også Verstappen forbi, og jeg kommer forbi Russell. Nei, ja, det blir... Nice move, good job. Ja, jeg har ikke noe ord nå akkurat nå. Ok, nå er det Alonso som er neste. Jeg ser på klart å komme seg forbi han. De er nå 4 forskjellige team på toppen som kjemper om seieren. Det er Red Bull, altså Martin, Ferrari og Mercedes. Og Alonso prøver seg på utsiden. Ja da, han klarte det.
Ja. Ikke dårlig. Vi har to verdensmester her som kjemper mot hverandre om ledelsen. Da er det Verstappen som er den neste på min liste. Yuki Tsunoda er ute av løpet på grunn av tekniske problemer, kanskje. Ja, det sa du visst da, så da er regnet litt langt unna. Der er det gul flagg. Der er det ikke lov å kjøre forbi. Der er det. Nei, men herregud da. Men Stappen, du har kjørt forbi Alonso i gul flaggzone. Nei, det er ikke lov. Det er ikke lov i det hele tatt. Ja, du, Stappen. Eller, jeg vet ikke om... Det kan hende at Verstappen klarte å komme seg forbi Alonso før gulflaggesonene. Det kan hende det. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed. Nei, jeg tør ikke så vidt utenpå det jo. Oh my god, er det mulig? Ja, det er track limits. Da er det på tide å kjøre inn depoet. Begge to kjører inn! Og Russell fortsetter. Ja, dette blir veldig spennende hvem som er ferdig først. Det ser jeg. Ja, ikke si ferdig først da, men ja. Da er jeg faktisk 10 sekunder tidsstraff, så jeg får prøve å kjøre så fort som hodet mulig. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track. Okay, nå er vi halvveis gjennom løpet nå. Det er Russell, jo. Ok, det virker som at jeg har tatt en plassering til Russell. Ok, Felipe. Let's try and climb up the order. I'm setting you a new target. Push. Ok, really, really good. You hit that target nicely. There's a long way to go in this race, so let's keep it clean. Kom igjen! Ja da. Jeg fullførte jo denne oppgaven før jeg skal kjøre forbi Russell. på grunn av noen andre biler som var inne til boet da, så... Ja. Skal vi se, nå er vi tilbake der vi var i stad. We're expecting some rain soon. Expect the first drops in the next few minutes. Ja, den er gøy. Jeg ligger nå på 15. plass, så er det sikkert to andre foran som ikke har vært tidligere enda. Da er det nesten slått av. Oi. Jeg tror jeg må inn igjen med en gang, ja. Nei, venner litt. Det ser ikke så farlig ut akkurat nå, da, men... begynner å regne det ganske så alvorlig, eller? Jeg beklager at jeg bare bøyte seg ganske kjapt, da, men... Men vi må bare kjenne på om hvordan asfalten er. Ok.
Den er god. Da tenkte jeg ganske greit å kjøre inn til poet og skifte til intermediate. Ja, ja. Så ser jeg, vi skifter til intermediate. Nå begynner det å bli ganske glatt på banen, kan man. Issues with tire wear for now. Keep taking care of them. Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy. Come on. Nei, det var litt for veldig glatt her. Veldig glatt her. Kjør litt ut på grusen. Ja, nå må alle inn. Ja, klar så jeg må også inn. Da blir det ganske tøft avvelt hos Ferrari nå. Kom igjen! Sånn, ja. They can get back into action as fast as possible so they don't lose too much time from this stop. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Okay. Det var det andre pitstop, og Alonso er i ledelsen akkurat nå. Så vi må prøve å kjøre litt forsiktig nå, selv om vi kjører på intermediate, så... Ja, ja. Bruker mer enn 1,9 sekunder, bruker RS'en, så skal vi se. Sånn. Her regner så mye at vi må sette på full vets. Ja, jeg har faktisk sånn nok avstand til Russell for å sikre meg tredjeplassen i dag. Og det ser ut som det blir Alonso som kommer til å vinne dette løpet her. Og vi satt på nummer 2. Og jeg blir nummer 3. Ja, ja. Det er ikke så dårlig det. To witness such mastery of these conditions, these changeable conditions that we saw today, is very impressive indeed. So a huge congratulations to this driver for taking victory today. The Aston Martin team will be very happy with today's performance and of course the final result. Another display of excellent driving and excellent teamwork and a well-deserved first place finish. Who knows what the sport has in store for us next time out? Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
Gratulerer til Alonso med en velfortjent seier. Han kjørte veldig bra i dag. Yes, yes. La oss se på mesterskapet. Jeg ligger 26 poeng bak Verstappen nå. På mesterskapet så er det ganske jevnt. 9 poeng skilles mellom Red Bull og Ferrari. Jeg synes at løpet har gått veldig bra, så det er veldig imponerende. Men jeg får bare grue meg til neste episode. Da er det nemlig Monaco Grand Prix i de trange gatene. Ja, får vi se om jeg klarer å overleve da. Så tusen takk for at du så på denne episoden med F1-24 Bastards Revenge. Trykk like opp på videoen, abonner hvis du er ny, så ses vi til en ny video snart. Ha det bra! We'll be right back.